I dag skal Bob vise oss noe magisk med Windows startmenyen. Det stemmer, Alexander. I dag skal vi trylle litt med startmenyen, så følg med. Du skal vise oss noe magisk med startmenyen I Windows, Bob. Mm-hmm. Det skal jeg. Da vi klare. Følg med her nå. Dette en helt vanlig startmeny. Det ikke noe triks eller juks eller noe sånt med det her. Det helt, helt vanlig. Helt ekte. Og hva det du gjør? Nei, da gjør jeg egentlig bare sånn her. Wow! Hva det for noe? Nei, det jo en funktion som gjør at du raskt kan se alle de siste brukte dokumentene du har brukt, for eksempel I Word. Ok, så jeg kan bare gå rett inn på den lista her, så det alt jeg har jobbet med, liksom. Så jeg kan bare starte siste Word-dokument eller den type ting? Siste PowerPoint-dokument, siste Excel-dokument eller noe annet. Ok, smart, smart, smart. Og så noe annet som veldig elegant at du kan da feste dokumenter som du bruker ofte fast til menyen. Så hvis det dokumenter du bruker ofte og ikke vil lete frem, for eksempel på SharePoint eller OneDrive eller lignende. Ja, eller dokumenter som jeg holder på å jobbe med, så, så bare finner jeg de der, liksom. Ja. Da kan jeg bare fortsette der og slipper å leite meg inn om mappestruktur og sånt nå. Helt korrekt. Ja, kjempesmart. Du hadde et bonustriks også, hadde du ikke det? Ja, jeg har også et veldig annet elegant triks på lur. Det ser sånn ut. Wow! Se her. Her kan du da sende en ny e-postmelding, lage en ny avtale, et nytt møte, ny kontakt eller en ny oppgave rett fra startmenyen. Ok, så I stedet for å starte opp Outlook og ny e-postmelding, så kan jeg bare kjøre det rett her? Ja, her kan du egentlig starte en helt ny e-post uten at Outlook åpent. Ja, så det dette her liksom, dette her en helt vanlig skjerm. Dette ikke noe jukseskjerm eller en spesialutgave av Windows eller sånt. Du har ikke preparert noe på forhånd her eller annet? Nei. Helt rett ut av boksen. Helt vanlig Windows. Ja, ja. Så lenge det helt vanlig startmeny. Ja. Ja. Mm. Fantastisk. Nå skal du avsløre hvordan du får til trikset og vise oss det. Hva det egentlig hva magien? Det er mye magi, men også veldig enkel magi. Det å høyreklikke på de ulike Office-applikasjonene. Så det trikset, det egentlig bare å høyreklikke? Det rett og slett trikset. Ja, så dette egentlig noe som alle kan få til? Alle som har Office på maskinen sin kan få til. Du trenger bare Windows 10 og Office. Okay. Ja, helt korrekt. Det var alt vi hadde for I dag. Likte du tipset og vil se flere tips for oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Husk å like oss på Facebook. Det noe du trenger hjelpe, så sender du til support@ags.no. Vi ses I en annen video. Det har vi.